om for Kadd skal være med å kjempe om seieren her likevel. Nå har han fått en sjanse til å slå sin argeste konkurrent I hvert fall da. Det raskt her også. Og tre. Ja, dette bra. Ja, så klarer han det. Og han kapabel til å vinne sprint med 9 treff. Men vi skal ha Svensen, og vi skal ha en del andre inn her før vi kan si noe mer om hva det for Kadds løp. Det I hvert fall en klar ledelse, men den... Han skal da ha såpass på Fiomaye med en runde, Martin Fourcade, 25,7 sekunder. Og faller han langt bak, så rykker det mange verdenske poeng. Her kommer Fourcade mot mål. Det kan, ja, det, han ligner mer og mer på en vinner I dag, da, selv om han faktisk 9 sekunder bak Erik Lesser etter stående skyting. Lesser må jo ha satt verdensrekord I å gå strafferunde her, men... Med den ledelsen ut, så Lesser går siste runde som bra, men han må gå en av sine beste nå, og man skal slå Martin Fourcade som inne der. Men 9-treff, 57 sekunder foran Scott Gall. Det var voldsomt som han økte på den siste runden. Også Fiomaye inne 34,9 sekunder bak. Det bra, Søve. Og Patrick Hurd. Ja, han med. Da har vi spenningen Tarjei Bø, oppe. Han så til de grader med, og det var et kantskudd, og da hoppet jeg I hvert fall over et slag her, men det går bra. Tarjei, han helt der oppe, 2,2 sekunder bak Simon Schemp. Fine farer nå. Og Tarjei. Og trett. Og bom høyre, kom. Veldig kjapt. Litt I. Han kan være med, han kan være med. Ja, det Tarjei Bø som skal kjempe til siste slutt. Fantastisk. Det fjoråret han hadde. Men mirakeløs tid ikke på over I Østersund. Det ikke over I Østersund. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Han holder grønne tall, men det bare 9 tideler. Nå må du ha Absvel om ikke. Fourcades avslutning bedre. Svensen må innse at det ikke blir pallen I dag. Men det blir en flott plassering og flott utgangspunkt på jaktstarten. Nå teller vi deg inn, Tarjei Bø. Du har 10 sekunder der. 9, nei det går vel ikke. Det blir vel for langt fram. Det et kjempeløp han leverer, Tarjei Bø. Han har fortsatt sjansen. Kom da, kom da, kom da! Ja! Så godt! Tarjei tilbake! Tarjei Bø tilbake med en superfinish! 7 tideler! Det så I kjelleren. Det så I kjelleren, men det innslaget redder seieren. Det innslaget redder rett og slett seieren. Det fantastisk. Det norske laget på, og Fourcade, han må se at seieren ryker. Og det sikkert